Christopher Columbus oppdaget øya Cuba i 1942. Kubanske indianere ble raskt erobret av spanjolene, som etablerte en koloni hvor de innfødte ble tvunget til slavearbeid på sukkerplantasjer. Et typisk aristokrati oppsto, og mens flere latinamerikanske erklærte seg uavhengige på 1800-tallet, forble landet Cuba under spansk styre fordi de rike aristokratene var lojale mot den spanske kongen. I 1892 opprettet José Martí det kubanske revolusjonære partiet, hvor Martí fremsto som den største lederen for et fritt Cuba. To år senere begynte frigjøringskrigen, hvor Cuba først fikk større frihet, men som varte kort. I 1899 ble de gitt til USA da amerikanerne vant den spansk-amerikanske krigen. Krigen mellom Spania og USA oppsto fordi spanjolene hadde blokkert sukkerproduksjonen fra den kubanske øya, mens USA distribuerte 95% av all produksjon, som de tok over da de vant. På 1920-tallet var Cuba sterkt påvirket av voldsregimet til Machado, hvor det blant annet vokste en uro i opposisjonen, som bestod av blant annet studenter og intellektuelle. Fulgencio Batista tok over som landets president, og var en sterk støttespiller av USA, som skaffet dem enda større økonomisk kontroll over Cuba. Rike amerikanere inntok hovedstaden Havana for å feriere, en skarp kontrast til kubanernes sosiale virkelighet. En revolusjonær bevegelse under 26. juli-bevegelsen, med Fidel Castro i ledelsen, vokste frem. Med han var den argentinske legen Ernesto Che Guevara, som ble et symbol på en felles latinamerikansk revolusjon. Første nyttårsdag, 1959, ble Batista styrtet, og Castro etablerte en ny regjering. Flere flyktet landet, og mange etablerte seg i USA. I 1961 ble Castro forsøkt styrtet av amerikanske CIA og tidligere Batista-tilhengere, som senere ble kjent som invasjonen i Grisebukta. Forsøket var mislykket, og i kjølvannet erklærte Castro Cuba som en sosialistisk republikk. På grunn av tilknytning til Sovjet, som hadde militære baser der, ble Cuba økonomisk isolert av resten av verden gjennom 1980- og 1990-årene. Korrupsjon, svart arbeid og prostitusjon vokste samtidig med turistnæringen. Etter en liten økonomisk vekst noen år før, innførte USA en lov på Cuba som hindret utenlandske bedrifter i å investere i kubansk økonomi i 1996. Politiske opposisjoner oppsto, og i 2003 ble 75 kubanske aktivister fengslet fordi de skulle ha arbeidet for amerikanske myndigheter. Mange jobbet som journalister. Denne endelsen blir omtalt som The Black Spring. I 2010 begynte frigjøringen av disse fangene, som ble løslatt mot at de aldri skulle komme tilbake igjen til Cuba.